Mario Kart Wave 5 har vært ute en stund nå, og her er det bra utvalg av baner. Men når man ser frem til Wave 6 og Booster Course passet, så får det oss til å lure. Hvilke baner blir våre siste? Og hvilke to karakterer kommer i neste Wave? Vel, det er akkurat det jeg skal gjøre. Predikte hvilke baner som kommer i siste Wave, as well as an update på karakterene. Når det kommer til mine forrige predictions, så kan du se dem ved å klikke opp i hjørnet, eller følge linkene i beskrivelsen. Nå, ifølge en prefix leak, så skal det være 2 Tour tracks, 3 Nitro tracks, 2 Wii tracks, og en GCN track. Men når det kommer til Wii tracks, så kan det virke som vi har fått alle fra prefix leaken. Men i Wave 5 fikk vi ingen SNES tracks, som etter min mening kan virke som om en Wii-bane kan ha byttet plass med SNES. Så det er det jeg gjør, og jeg velger også å la den mystiske Wii-bana være med på lista. For jeg, og basically alle andre, er ganske sikker på at en Wii-track til er på vei. Men med det sagt, la oss hoppe inn i min Wave 6 prediction of characters and tracks. Og ja, før vi begynner, er du like skuffet over at GBA Sunset Waltz ikke går fra solnedgang til natt i 8 Deluxe? Vel, de fiksa opp Coconut Mall ved å legge til Moving Cars, så forhåpentligvis så gjør de det samme med Sunset Waltz, slik at banen går til natt, sånn som den er så godt kjent for. Anyway, with that said, let's get this over with. Vi begynner med Acorn Cupen, og her er det noen forandringer siden sist. For siden sist prediction har vi fått noen nye baner i Tour, og den ene banen blir da Rome Avanti, som kom til Tour tidligere i år, og en av 2 City Tracks som Lixa sier skal komme. Men ja, for dere som sikkert ikke husker fra forrige gang, så tippet jeg på en Roma-inspirert track som skulle komme sammen med Acorn Cupen, og de er fremdeles likt her. Men nice at jeg klarte å predikte en Roma-track da. Anyway, Rome Avanti er en bane jeg føler meg rimelig sikker på at vil starte cupen, siden Tour Tracks har startet en cup i alle wavesa so far. Bane 2 er en veldig relativt ny track i Tour, nemlig Piranha Plant Pipeline. Den er for øyeblikket den nyeste banen vi har fått i Tour, og den kommer uten tvil til å komme til 8 Deluxe. Dette er en bane som har en del fokus på pipes, og som kan bli spennende å prøve. Som bane nummer 3 har jeg valgt en GCN track, og her er det mange som tror det vil komme 2 GCN tracks i Wave 6. Og enda det er en possibility, så har jeg valgt å kun gå for 1. Nå, her er det 3 tracks som kan komme. Mushroom Bridge, Dino Dino Jungle og DK Mountain. Og de aller fleste, fra det jeg har sett, velger som regel Mushroom Bridge eller Dino Dino Jungle. Dette er veldig bra baner, og hadde vært flott å se i 8 Deluxe, men her er grunnen til at jeg ikke velger Mushroom Bridge. Fordi i Wave 5 fikk vi 2 V-tracks, og den ene kom til Tour før den kom til 8, og dette er Wii Moonway Highway, som er en fan-favorite fra det jeg kan se. En bane jeg likte i Wii, men ikke en av mine personlige favoritter. Og det er på grunn av denne banen at jeg ikke tror vi kommer til å få Mushroom Bridge også. Og Dino Dino Jungle er en fantastisk bane også, men jeg har valgt DK Mountain. Fordi alle ser ut til å glemme at denne er en mulighet, og dette er også en track som vanligvis har vært på en av de siste cupsa, hvilket jeg tror gir den en større sjanse. Men det er også en Donkey Kong Team track, som jeg synes fortjener en plass i Booster Course passet. Selvfølgelig, hvis jeg måtte velge 2, så er Dino Dino Jungle uten tvil mitt andre valg. Den siste banen for Acorn Cupen vil jeg komme tilbake til litt senere. Så med det, la oss ta en titt på Spiny Cupen, og hvor vår første bane jeg har valgt vil være den siste Tour City-tracken. Og her har jeg valgt Madrid. Det sies at siste Wave vil ha 2 Tour tracks, og den siste City-based
bane fra Thor enda et mysterium, men det Mob MD, som en Thor-lik. Mob betyr at det en ny bane, og MD, ja, dette kan være hvilken som helst bane som begynner med M. Men alle, meg selv inkludert, tror at Madrid kan være denne banen. Nå for hva den kan bli kalt aner jeg ikke, men vi kan være sikre på at Madrid vil være i navnet. Bane 2 i Spania-cupen har jeg valgt vår andre Nitro Track, som har vært i Thor en stund nå, og det nemlig Piranha Plant Cove. Jeg har valgt å legge den her fordi jeg tviler på at vi vil få 2 Piranha Plant Tracks back to back. Derfor føler jeg det best å legge dem hver for seg. For bane nummer 3 har jeg valgt SNES Bowser's Castle 3. Dette en bane som fikk en overall i Thor, akkurat som den lagd med 8 Deluxe in mind. Og det vil si at vi endelig får en retro Bowser track, som long overdue. Denne ifølge prefix-liken skulle egentlig komme i Wave 5, men SNES-banen kan ha byttet plass med det som skulle vært en Wii-track. Og ja, det har vært leaks og rumors om at Vanilla Lake ville være vår siste SNES-track, men nå som Thor fikk en remake av Bowser's Castle 3, så jeg ganske sikker på at denne blir valgt over Vanilla Lake. Og da har vi kommet til den siste banen i Spania-cupen, og everybody and your mom sikker på at denne vil bli Wii Rainbow Road. Dette gir perfekt mening. Wave 3 fikk 3DS Rainbow Road, og Wii's Rainbow Road passer perfekt akkurat her. Og jeg tror ikke at Wave 5's V-Track tok plassen til denne. Selvfølgelig, jeg ville likt å se den fra DS, eller kanskje til og med Double Dash, siden, ja, den eneste Rainbow Roaden ennå ikke har prøvd. Men Wii gir mer mening, siden den også kom til Thor, så Wii Rainbow Road blir vår aller siste track. Men tilbake til den banen for Acorn-cupen. Prefix-liken har hintet til at det skulle være en Nitro track til, men det kan virke som den har blitt replaced med en annen track. Og ja, dette kan være en annen GCN-track som Dino Dino Jungle, men det også en fan-favorite som vi, og spesielt jeg, vil se, nemlig DS Airship Fortress. Men Mino, det skal ikke være flere DS-tracks, sier du sikkert nå. Og ja, jeg vet hva du tenker. I'm reading your mind. Dette kan stemme, men Airship Fortress en fan-favorite og passer perfekt til siste waven av Booster Course-passet. Og enda så stilig det hadde vært å se Luigi's Mansion, eller andre fan-favorites fra andre spill, så Airship Fortress tross alt en bane som passer inn ganske perfekt i en av de siste cupsa. Så dette min crazy guess for denne waven. Så det var alle banene. Men som dere sikkert vet, så det 2 karakterer til på vei til Mario Kart 8 Deluxe. Og jeg synes det veldig rart at Diddy Kong fremdeles ikke i Mario Kart 8. Så Diddy Kong min første guess. Dette føles også som en ganske safe guess, eller safe prediction. Nå når det kommer til vår andre og siste karakter, så jeg har tenkt mye og nøye gjennom hvem dette kan bli. Mange sier at Pauline den de holder med. Og ja, Pauline en ganske safe guess, og hadde vært flott å se, siden hun i alt i det siste, som for eksempel Mario Strikers Battle League. Men den nederste linja har også kun non-Mario characters, og det hadde vært nice om de holdt det sånn. Og da det ingen bedre enn Rob fra Mario Kart DS.
Vi har ennå ikke fått en karakter som representerer DS, og Rob passer ganske fint inn akkurat her. Selvfølgelig, en alt guess for meg er Pauline eller King Bob, men jeg lener mot Rob. Så det er min updated prediction for Wave 6 av Mario Kart 8 Deluxe's Booster Course Pass. Men nå er det din tur. Hvilke baner og karakterer tror du vil komme i Wave 6? Skriv det i kommentarfeltet. Jeg kommer til å lese dem alle. Så jeg er veldig spent på hvilke predictions/wants du har. Og så ses vi i neste video. Takk for at du så på/hørte på.